Færøyene, storslått, vilt og vakkert. Et øyrike midt mellom Norge og Island. 18 øyer med holmer og skjær klynger seg sammen. Det er som et lite univers som kan få noen og enhver til å føle seg salig. Så har da også Færøyene en nesten 1400 år gammel kirkehistorie, som startet da irske munker bosatte seg her. Frelsesarmeen har tilbudt mennesker suppe, såpe og frelse verden over i 150 år. Og i 1924 begynte de sin virksomhet også på Færøyene. I dag er menigheten, eller korpset som Frelsesarmeen kaller det, i hovedstaden Tórshavn, en av to levende kirker som Frelsesarmeen driver på disse naturskjønne øyene. Det er en menighet som har mange ressurssterke personer som ønsker å gjøre en tjeneste for Gud. Det som har overrasket meg mest, da, på en måte, så har jeg se hvor inderlig de ønsker å tjene. Hvor lette de er til å både tale, lede møter. De sier sjelden nei. De elsker det. Omsorgen for de eldre i korpset, for de som trenger besøk. Og så kommer alle på møte, fra lille babyen som er 2 uker kanskje og en måned, og til den dama på borti 90. Og det er helt fantastisk, det mangfoldet. Frelsesarmeens posisjon her på Færøyene er sterk. Vi blir regnet med, og folk kjenner til oss. Sånn at historien til armeen er ganske stor, er ganske rik. Sånn at posisjonen vår er god. Frelsesarmeen har virket på Færøyene i snart 100 år. Og har vært en viktig del av det kristne samfunnet. Med forkynnelse, sang og musikk har Frelsesarmeen berørt mange hjerter, helt etter grunnlegger William Booth sin ånd. Det som jeg tror William Booth ville ha vært fornøyd med, er at vi klarer å holde ilden levende, altså at den brenner. Og at vi inviterer mennesker inn til møter, hvor de får høre evangeliet om Jesus, og hvor de blir utfordret til å ta et valg om å følge Jesus. Thank you.
Noe som kjennetegner Frelsesarmeen er arbeidet med å hjelpe de svakeste. Et lite steinkast fra korpset i Torshavn driver Frelsesarmeen et herberge og dagsenter i det som ironisk nok tidligere huset en av byens pubber. Her kommer personer som har falt litt på feil side i livet. Paulus apostel er våren sjuker. Vi vet ikke vi vet så hva sjuken har til å være. Kanskje har vært det egne sjuken. Han er bygd til Guds om å gjøre spørsmål. Men Gud er å svære hånden ved årene, nøye min er til noe mye. Vi kunne som kristen komme ved ødelen til Jesus. Vi kunne komme ved glede og ved sorg dere. Gångs vel til dere kunne vi takke, og gångs ytla kunne vi be om hjelp. Lær til å lære til et løyvene. Løyvene er fjellbrøt. Jeg heter Martin Kurberg, og jeg er 48 år. Men jeg har arbeidet for Frelsesarmeen i godt 4 år. Og jeg kommer fra Blå Kors, hvor jeg har arbeidet i 12,5 år som behandler. Jeg har vært tørlagt i 19 år, vært etro og clean. Og jeg har en bakgrunn som eksmisbruker. Og i dag så har jeg meg et meningsfullt jobb som leder på herberget hos Frelsesarmeen i Torshavn. Ok. Brenningen er ganske det som er et problem. Hysterisk, så... Jeg hadde jo en barndom som... mine foreldre var misbrukere. De var meget glade for meg. Men deres måten å være foreldre på var ikke så god. Så da jeg pleier å si at man står i lære som menneske fra 0 til 18-20 år, da skal man helst stå med en... Det er bevis på at uansett hva møter meg i livet, så er jeg god nok. Men foreldre som er misbrukere krenger den over og gjør det at man får noen mangler. Og det hadde jeg en masse av. Jeg ble seksuelt misbrukt også som barn. Og når man så går med alle de her hemmeligheter, og så prøver rusen første gang, ja, men så fikk jeg vegent fra meg selv. Jeg fikk lagt en demper på mine følelser. Og når man finner det som utvei, så er det en situasjon man vil komme inn i igjen. Altså. Fordi det er så fantastisk. Altså, det å våkne opp med noe som man ikke kan lide hver eneste morgen, er forferdelig. Så det at man kommer i gang med rusen første gang, hvor man tenker, huff, det er som om man kan legge det hele bak seg. Så må han bare køre jokken, ja. Jeg begynte å eksperimentere med tabletter, medisin, og tog så ut i stoppen. Og som man kan se så har jeg mange, når man lærer nytt stopp å kjenne, så er det høy pris noen ganger man betaler. Men for meg var det viktig å få slukket kontakten, det heter Marsten. Jeg har vært 30 ganger i behandling, altså jeg var den som var håpløs. Men jeg hadde en pige, en lille pige, der sa at jeg vil alltid være en fars pige. Det gjorde så det at jeg tenkte å prøve en gang til. Så jeg bad min lege om at jeg låste meg inne på psykiatrisk avdeling, lukket avdeling. Og der satt jeg i 2,5 år og sa til meg selv at enten her eller kirkegård. Og jeg tog en beslutning. Ute der, jeg satt mellom dem som hadde det dårligste og spiste. Og så tog jeg en beslutning som het at uansett hva møter meg her i livet, så vil jeg ikke ruse meg mer. Jeg har en sterk tro på vår Herre, som er hos meg alltid. Og jeg følte også at han førte meg ut av det her misbruk. Jeg var på 11 dager på en institusjon. Og det er 19 år siden, og jeg har vært clean og etro siden. Menneskene som kommer her på adressen, er psykisk syge mennesker, misbrukere, ensomme mennesker,
Det er grupper der faller utenfor i vårt lille samfunn. Her på herberget har vi 11 fastboende folk. Vi har herberg for natten, seng for natten. Vi har dagsenter, vi har varmestue. Og vi har åpnet opp for å være en del, mer aktiv del av samfunnet. Vi har folk inne her som avtjener samfunnstjeneste. Vi har folk i arbeidstrening. Vi har fått fast sosialrådgiver hver onsdag på stedet. Og så har vi samarbeid med Røde Kors. Vi er mye velsignede på retninger, gir masse mat. Og vi er mye velsignede på stedet med gaver fra alle mulige steder. Da du kommer inn på herberget hos Frelsesarmeen i Tórshavn, så får du en samtale og blir mottatt av en nattevakt. Du får suppe, eller du får et stykke brød og en samtale. Og når du så går i seng, så tar vi tøyet, og det blir vasket i løpet av natten, lagt pent sammen, og så har de nytt tøy å ta i om morgenen. Man har tilgang til brusebad. Vi har alle størrelser tøy, så fra Røde Kors, vi har samarbeid med Røde Kors, så folk er rene og mette, og det står jo i det her suppe, sape og frelse. Altså vi går meget høyt opp i de tingene. Klokken 9 om morgenen, da åpner varmestue våres, hvor det er kaffe og te, og vi har antakt der ute mellom 9:30, og den har åpnet klokken 9 aften. Og der ute kan man sosialisere, man får samtaler, og man er sammen med andre mennesker, og man kan få ly hvis det regner, og det er et sted som skal være godt å være. Regelmessig inviteres det til sangstund i varmestuen. Da kommer det sangkrefter fra korpset i Tórshavn, og gjør det til en god opplevelse. Krossen jeg kan fyre med, og da jeg følge fred. Vegen ut av krossen jeg kan fyre med, ja fyre med, ja fyre med. Vegen ut av krossen jeg kan fyre med, og da jeg fyre med. Det som driver meg er at redde mennesker. Fordi jeg kunne så lett selv ha vært gått ned med meg hjem, og det står håpløst på min greieste. De her mennesker er ikke håpløse. Så jeg vil bidra i hvert fall med å gi dem en verdig liv. Det er håp for alle. Så det er drivkraften for meg. Det er å være der for dem som faller utenfor. For jeg var en av dem. Amen. Også på Færøyene er det ungdom som sliter med rusavhengighet. Landet har ikke hatt noe tilbud til disse, og derfor har de måttet reise til Danmark for å få et behandlingstilbud. Nå har Frelsesarmeen arbeidet en tid med å kunne realisere et slikt tilbud for de unge. I 2017 fikk Frelsesarmeen mulighet til å leie et nedlagt hotell i den vakre bygda Eidi nord på øya. Det ble lagt ned mange timer med dugnadsinnsats, og etter en tid sto et nytt behandlingssenter klart til å ta imot de unge. Vi har 8 plasser, og så bruker vi også å ha utslusning. Du blir ikke utskrevet her en fredag klokken 3, men vi tar over tid. Vi skaffer folk arbeid eller kontakt med skole, så de kan komme videre her fra stedet. Det er viktig at man har verdi og noe å lave, så at det som hele konseptet bygger på er styrke jeget. At man er med til å gjøre det forutsetningene så godt for de her mennesker som mulig.
Så vi tar ikke utgangspunkt i uker, men i hver enkelt problematikk her i huset. Ja, vi har, når du kommer inn her, så arbeider vi mye med at kontakt. Det er omkring omsorg og trygghet på flere fronter, så folk de har litt mange svikt, ofte de unge. Så det at jeg har fått noen følelse av trygghet her innen behandlingen går i gang. Vi har två tommelfinger, alltså tommelfingerregel här i huset att kontakt innan du skriver kontrakt. Så innan behandlingen går igång så har vi en tid i en fas var vi arbetar med de unga att de ska följa sig trygga och komma vara väl till pass och att följa det att det inte är livmöjligt för oss hvordan de har det. Att vi kan föra en betydning över till dem innan vi begynner behandlingen. Och behandlingskonceptet är så att vi snackar mycket om att bli översett med sina problem. Det kan vara svikt och andra ting som de är översett med genom sin ungdom, alltså mest de är unga. Och när du är översett länge nog så får du lavt självvärd. Och med lavt självvärd så blir livet riktigt svårt. Så några av dem väljer smärtestillande som heter stoffer och alkohol för att att minska smärten i själen. Och där arbetar vi ut från att hjälpa dem med att få styr på de här ting som plagar dem. Så vi arbetar mycket med blå och röd hund här i huset. Den röda hunden är missbruket och den blå är den sunda del. Och vi arbetar med att få den röda att fortälla vad det är han har tagit över i verkligheten så vi kan flytta det över till ansvarlighet. Alltså det är ansvarlighet och oansvarlighet alltså som vi arbetar med. Men vi snackar inte om missbruket som något förfärdligt något. För det, hvis det inte var tagit ut i missbruk så kunde det vara gått mycket värre. Alltså, många begår självmord för att smärten är så stor. Så vi prövar att få rå på inne i själen med att utreda vad är det som har skett i din... Vi ser ju att man står i lära som människa från 0 till 22 år. Och där ska man helst ha med ett bevis på att det går nog oavsett. Men de här människorna har alla någon brutt på deras läreperiod. Och vi plöjer att säga missbruk är för folk som inte klarar deras verklighet. Så vi prövar att lysa verkligheten här och så prövar att gå in och hjälpa folk i bredes förstand. Ja, alltså jag är riktigt stolt nu bor jag i bygden här. Jag är stolt av befolkningen här i bygden. De är stolta i estetet. Men vi gjorde oss det innan vi öppnade att vi bötte naboar in till en kopp kaffe och fortalte vem vi var och att det här är unga människor, inte förbrytare. Och det är tatt riktigt gott emot det här stedet och jag är stolt av det. Och det är fantastiskt. Alltså, det är vi riktigt glada för i Frälsarmén. Ja. Vi har ett träningscenter där de unga kan träna och uppbygga sig själva. Ofta är det unga rusmissbrukare, de är inte särskilt aktiva. Så en del av helingsprocessen är att träna. Och här har vi så ett träningslokale. Så har vi ett sjukvårdskontor där vi har samtaler och sjukvårdskan har sin bas och personalet har också sin bas här. Så har vi ett lokal där vi har besökslokale och vi har ett samtalrum med fantastisk utsikt också. Så har vi ett undervisningslokale där vi har de behandlargruppen är i och där vi har möter och föredrag och vad det nu skulle vara till större arrangemanger med en fantastisk utsikt på altanen. Och så har vi också ett välutse här och det är topp omständigheter här. De har dusch och de har toalett och de har fjärnsyn på vårt välutse och det är goda lokaler. Och så har vi en stua till besök och var de kan sitta och socialisera sig med PlayStation och TV, fotbollskamp eller vad det är samman. Så vi har uppbyggt ett fantastiskt center för Frälsarmén på Färöarna.